Og så var jeg i Oslo en dag, og så spiste jeg lunsj med en kar, og så kom en fyr som heter Gard Mikalsen, gående forbi, og sa han, ja, faen, jeg har jo en ledig jobb, du må jo søke. Og så sa jeg at jeg søker ikke jobba, men du kan ta en kaffe. Arrogant som faen. Og vi ikke helt enige om denne historien her, men jeg har rett. Nei, det altså, hvem jeg når jeg ikke er på jobb? Det jeg mye på jobb. Det veldig mye jobbing. Jeg tror Med24 en sånn bedrift, vi en oppstartsbedrift ennå. Ja, det begynner å gå rundt og ting bra sånn, men vi en gründerbedrift med unge folk som på en måte har mye å bevise ennå. Og da blir det sånn at det liksom ikke 8-4. Så jeg starter jo vakten 5:30, og så det sjelden jeg skrur av før 5:30 på natta da.